Så han här har ingenting. Som jag nu får lätta med. Jag kör, nu kör jag i 19, jag kör ner och backe. Yeah! Downward hill, downward hill. Hvor du är några ballotta? Nej. Hvor är de? Är den kallad en friplats? Är närmare by då? Ja, då tror jag du är närmare ballotta. Men jag kan säga att en flygplats. Nej, nej, men liksom... Visst. Är det snack om en stor flygplats? Nej, det är en liten sån, kall en sån liten flygplats. Baserat på 1% större av Vigra på en måte. Nej. Oh lord, vad i helvete är det som pågår här nu? Detta är nytt. Lite skulle du sett, Simon. Vadå? Det är 2 sådana svära murväggar som de kan ha klart att sätta upp. Okej. Och där är liksom folk som har funnit ting och där är ett helikopter, ett falt ödelagt helikopter liksom. Där är ett medicintält. Är det ett fly för fan? Det ska inte vara fly, Daisy. Det var en fin upplevelse. Jag tror jag frapsar alltså går du få se det när du blir färdig. Och zombierna mista lysten för att följa efter. Man kan ju alls inte fly. Kan i helsike liksom. Ett fly sa för allt. Norman. Vad du ser? Vad jag ser? Ja, ett fly. Norman. Ah, ja. Men du? Ja. Blir du chaser? Blir du chaser zombies? Ja. Ja, men det bara löper jag. Till slut så vill jag sluta få följa till det här, skjønner du? Liksom, ser du, hvis du ser på skyggen på selve fyren min här nu. Så ser du att han liksom är... Han, selve fyren min har dålig skygge. Liksom, jag får ett kompass. Det är bra. Och så liksom själva fyren min har en dålig skygge, men vapnet mitt och själva motorcykeln, det är ju sån där någon crispy god skygge då. Det har ändå inte gitt upp, det är som en halv kilometer bak mig och så gidder jag inte upp. Du är blör. Blir du kan bli hittad av zombie? Blir träffad av zombie, ja. Det är för att du aldrig måste stoppa för att pröva luta ting och sånt när du blir jagad. Det är bara en sån tips. Jag kom med sån 4/5 till Cherno och jag har inte och jag missat sån halva så det jag hade av bensin. Du ser så irriterad det där du och pratar. Du kan skruva av alltså. Hur han gör det då? Du går in på options, och så går du in på audio options. Och så kan du skruva av något som heter dubbel, något som heter one voice over Atlanta. Jag hör inte det, för jag hör inte det här då. Jag bara ser att det där chatta, men jag ser inte att det där är. Hur sa du gör det? Går in på escape, options, audio options, skruvar du helt ner av one. Escape. Options, audio options. One, skruv den ned. Ja, den skruv du helt ned. Den ska du klara, den ska du... Den ska du höra, du hör det längre eller något. Jävla zombies! Jag var undersökt mig själv, så jag... 10 000 blod. 10 000? Ja, men det är nog inte så mycket mista. Sadistic. Kört över en... Kropp. Åh, for guds skyld, den går så treg. 15 armar kilometer i timen. Jag har inte skärm på Korea nu. Är det en flygplats på vänster sida? Men du, när du skruvar ner vånen, kan du höra zombierna då? Ja, det är bara det själva sidechat du inte hör sånt då.
Men hvis noen hadde stått rett ved siden av deg og drevet snakket direkt, da hadde du hørt deg, for liksom... Ja, det er greit. Det synes jeg er greit, men... Men du hører ikke deg hvis jeg snakker sånn som det er nå, eller hvis jeg er på gruppe-channel, så kan du høre deg. Hvis jeg er på vehicle-channel, så kan du høre deg direkt, men du hører. Side kan du ikke høre deg. Jeg fant to cola, og en bandasje og et kompass. Jeg er nødt til å finne en plass der jeg kan fylle bensin. Jeg har tom for bensin. Skjønner du? Skal jeg gå mot east? Ja, gå mot east. Bare ha, så lenge du har vannet, sjøen fortsatt på høyre siden din. Det ble en militærleir. Ja, militærleir. Det er mange zombies, og det er stor sjanse for å få liksom våpen og sånt. Er det dit du er på vei? Jeg hadde noe tenkt å komme dit da. Men jeg tviler på at det er nok bensin til det, så... Er du langt unna? Jeg er i Chernogorsk nå. Jeg må se om jeg finner bensinstasjonen i en eller annen plass. Så henger disse zombierne slutter å følge etter meg. jeg kom nettopp på at jeg ikke har noen jerrycan. Søren. Kjører du på en vei, eller? Ja. Ja. En motorsykkel som ser herpa ut. Det er en Yamaha 8, tror jeg. Står det på siden. Yamaha 8. Står det på siden. Hva modell det er, det vet jeg ikke. Helt skyting. Da ser det ut som jeg er sånn... to kliks unna Cherno. Er det noe sånt? 200 meter. Cirka. Jeg fant en politibil! Snap. Jeg ser en militærbil. Jeg vet ikke. Get out. Den er ødelagt. In back, man. To driver's seat. Yay, politibil! Men den har ødelagt engines og alt da nesten. Men den kjører mye fortere! Yay! Finally! Den kjører sånn i city. Nice. Ok, jeg kjørte nettopp forbi en spiller. Og den har mye mer bensin. Yes! Oh lord. Zombies! Jeg kjørte på en zombie. Men han hoppet bare over bilen min. What the fuck? Det ligger en kropp. Jeg vet ikke om det er en zombie eller hva det er for noe. Hvis den er... Hvis den... Det er en soldat. Da er det bare en kallet en Empus. Død Empus, det er sånn. Ikke respawner. Hvor mye blod sa du hadde? 10.000? 10.032. Ok. Jeg har bloodbag, skjønner du, så jeg kan kunne gitt blod om du hadde trengt det. Bare si fra hvis du hører en bil. Jeg går inn i en militærleir. Ja, bare si fra hvis du hører en bil. Oi, jeg hører en bil. Gjør du? Ja. Hvor er det inn i militærleir? Det er en bil. Er det du? Politibil. Jeg tror det er en politibil, ja. Det er meg. Ja, det er en politibil. Det er meg.
gikk mye fortere. Er det du som står utenfor der? Ja. Foran. Finally! Finally, we found each other! Vent, er det caps som er rannet på? Hallo? Ikke kjør på meg. Neida. Hvordan er man springer igjen? Du bare dobbelteppet fremover. Ja, men han... Når jeg beveger meg vanlig, så går jeg, så springer han. Skal vi se. Er det shift? Det kan gå an, ja. Eller det er fyr, oh shit! Jeg tok nettopp damage fordi jeg åpnet døra. Åpne dør. Vekk. Så er det en zombie. Står og ville at vi skulle åpne døra til han. Åha, rask. Bare... Sprint inn. Prøv å lede deg rundt. Så kan jeg prøve å få ta ting og se om den er... Eller jeg kan lede deg rundt det. Ja, men det står jo bare her og ser på meg. Lol. Ok da, hopp inn i politibilen så kan vi finne en annen plass. Kom da. Hopp inn da. Ja, bare vent da. Jeg må få kjøre. Bruk mus i hjulet, så kan du gå to backseat. Er du snill? Backseat. Der, to driver seat. For det er tydeligvis en engelsk bil, så oh, den er... Jeg kom inn, gikk inn på feil side. Ja, det, da gikk jeg inn på feil side, for jeg planla å sette meg på andre siden. Ja, jeg fant ut det. Hvor skal vi dra til Chernobyl, Elektro? Skal vi dra opp til flyplassen opp nord? Du bestemmer, du. Jeg har ikke peiling. Vi kan dra til Styris og Boran. Loel. Loel, mener jeg. Står det til vis. Det er en eller annen måte du kan sette som marker på mappen eller noe. Men drit i det. Vi stikker til... Ja, vi kan stikke til... Cherno. Ok. Let's go! Både bensintanken og... En maskin... og motoren er ødelagt. Sånn... til... brukelig grad, men... ødelagt. Ekstremt rart å se det her i first person. Han er så lav. Ja, han er skikkelig lav. Og så på min side ser du ut som du sitter rett foran meg, og det er ingen som sitter i førersetet. Jeg vet. Det er sånn med meg, og så er han så jævlig lav, ja. Liksom, jeg ser, så det halve skjermen min, det er sånn dashboard. Og hva er dette der? Det er en rødlagt bil. Vent, er dette en sånn bensinstasjon? Ja, men vi har ikke noen jerrycan, så vi kan ikke fylle bensin. Bilen funker jo faktisk da, det er jo dritbra. Ja, ja, ja. Det gjør den. Den bare sto parkert på en sånn åker, så jeg bare tok han ned. Bytta ut med den jævla dårlige motorsykka. Er dette, hva byr dette her er? Dette er Cherno. Var det her, er her denne flyplassen er? Nei, det var der vi var. Bare at ah, ja, den var litt på andre siden av veien der, liksom. Ok, jeg må på venstre siden her. Sånn. Jeg ikke krasjer inn av blokkaden. Dette er så fort denne motorsykkelen kjørte på vei. Når du kjører i grøfta? Ja. Wow. Så norsk. Og helikopter? Hva i helvete? Ok, engine off. Get out. En... pilot. Jeg har aldri kjørt helikopter før da, men... Ok. Åh. Rotorbladet er ikke... Du, jeg vet hvor man finner sånne... der man kan fikse rotorbladet. Gear. Er det noe inni? Nei, det er ingenting inni. Dine da? Er det i hvert fall ruten knust? Ja, det er av en eller annen grunn som er nødt til å være ute når du kjører helikopter. Jeg vet hvor man finner rute også, faktisk. Det er random spawns, det er ingen som spawner og kaller det på samme plass hele tiden. Åja, ok. Har du... skal vi gå inn her? Ja, men vi stikker mot nord. Ja, men jeg må ha noe... å angripe med. Ah, binoculars. Binoculars, ja. Jeg tror det er en zombie her.
Jeg hører en zombie også. Jeg tror jeg går first person når vi er inne. Åh, camo clothing! Oh yeah! Yes, Simon, hvor er du blei av? Jeg gikk i andre etasje. På hva bygning? Den lille lave, på en måte. Jeg fant dasspapir. Dasspapir? Ja. Vet du hva jeg fant da? Camo clothing. Hva er det da? Det er sånn. Åh, camo? Ja. Nice. Jeg hører en zombie. Ja, jeg drept. Dette er ikke gøy i det hele tatt. Jeg drept en zombie, og han hadde to soda can på seg. Hva man kan bruke toilet paper til? Jeg vet ikke at jeg fant det ting. Grabba, la det ligge. Åh, jeg fant pistol. Hva pistol er? Jeg vet ikke. Det er som zombies dropper jævlig mye. Det er en M1911. Det er det samme som jeg. Du kan sikkert få noen magasiner med. Jeg har en mag i tillegg. Ja, men om du hadde trengt. Scheisse. Jeg tiltrekker meg alle zombierne fordi jeg skjøt to stykk. Scheisse. Jeg tok litt damage, ja. Jeg blør. Jeg ser en zombie utenfor. Jeg blør. Ja, de prøver å komme til meg. Har du bandasje? Ja, jeg har bandasje, men jeg blør. Jeg tror jeg tenkte å skyte den i høyden. Nei, ikke skyte deg, da blir du... Det er bedre at jeg tar all staten enn du. Jeg bør ikke waste skudd, nei. Nei. Det er bedre at jeg så gjør det enn du. Ok, jeg går lenger opp og ser. Jeg fant en can med et eller annet. En hva? Can. Jeg skal se hva det er for noe. Det lå liksom glitcha ned i bakken. Det er baked beans. Not baked beans. Åja, kanna av et eller annet, ja. Her er et eller annet mer. Det er vel shotgun-patroner i hvert fall. Shotgun-patroner. Hva er det sånn? Second round pellets. Second round, jeg bruker 15. En bandasje og en chemlight blue. Chemlight kan du bare dritte i. Bandasje kan du trenge maks 3 av. Oftest. Jeg har 2. Ja, da kan du ta den. Jeg har 4 skudd med M19 min nå. Kanskje jeg burde bruke den. Oi, helvete, det er mange zombier. Reload. Fuck. Et eller annet med... Ja, hvis du hører skudd, så er det bare med. Du må bare... Ja, jeg hørte det. Så det er mest sannsynlig bare med. Leite gjennom. Prøv å få headshots, men... Det beveger seg alt for mye. Jeg fant... Nei, det var... Gamle cola. Nei, men jeg har lastet en sånn greie som gjør at jeg finner sånne server, da. Kan du snakke til? Sondre. Ja. Ok, jeg har stort sett sett gjennom hele greia. Ok, jeg har ikke noe mer ammunisjon for M11, kanskje det var dumt. Jeg ser ikke hvor du er. Jeg er inne i den byen der, bygningen der alle zombierne prøver å angripe. På andre siden? Sikkert. Don't see me. No, shut up. Jeg blør noe i hvert fall ikke, men jeg har sånn... 9k damage. Jeg har bare 9000 liv igjen. Jeg tror jeg kommer til å rushe ut på det liv igjen en gang. Jeg ser så alle zombierne går mot det. Ja, de gjør det. Hvem er helvete angrep med? Hva i helvete? Noen angrep med? Og det er ingen her. Dør du? Nei, jeg dør ikke, men liksom... Noen, eller noen... Oi, helvete, han er under trappene. Han har klart å glitche disse under trappene. Hvor er du? Hva bygning du er? Jeg er bak... Jeg tror det er noe oppe på dette store kontoret. Eller ikke kontoret, fabrikken. Nei. Så det er ingen vits å prøve å gå opp der. I hvert fall da, hvis du trenger å bli kallet og bli redd da, så er det bare å komme seg inn i... ...dina sykehusbygninger, fordi... ...den kallet... Zombierne kan ikke komme seg inn, fordi du må knuse glass før du kommer inn. Og der kan ikke gå gjennom ting som blir registrert. Sånn da. Hvis du skjønner. Ja, jeg skjønner.
Men hvis du kommer inn hit da, så kan vi ta bloodbags til hverandre. Jeg blir chaset med en zombie. Ja, bare løp inn i denne sykehusbygningen. Racer, faktisk. Jeg har aldri sett før. Jeg har funnet et eller annet bak fabrikken, så er det sånn... Hva fabrikk? Hvor langt du har gått unna da? Nei, på andre siden av veien her, på... Du er med, det er politibilen, der vi satt av politibilen, ikke sant? Ja. Ja. Jeg trenger blod, du trenger blod. Hvis du kommer inn i sykehusbygningen. Hvor er den her da? Der vi satt av politibilen. Med våre to helikopter da. Er det den store hvite med et rødt kors på? Jeg tror det var fabrikk. Fabrikk? Med et kors på? Ok, spring gjennom vinduet. Ja, bare løp gjennom vinduet. Ok, ok, hvis vi kommer... Skal vi legge noe her, kanskje? Toilet paper. Du kan bare droppe toilet paperen hvis du hadde noe. I hvert fall, her ligger det to bloodbags. Hvis du tar opp en bloodbag... Vi tar opp en bloodbag. Ja. Og så scroller du over med, liksom en musig... Skal jeg plukke den opp? Ja. Ok. Og så ser du på med. Jeg tror jeg plukker den opp. Ikke sant? Alice pack. Nei, og så tar du scroll over, sånn at det står give blood transfusion, og så velger du den. Nå gjør det sånn at du får maks blod igjen. Hvis du gjør det samme for meg, så kan det være fint. Men, ok, jeg scroller over det. Og så høyre, hva jeg skal trykke? Der står give blood transfusion. Der. Jeg er tørst, så jeg tror jeg kan drikke en cola. Ja, bare drikke en cola. Jeg ønsker å gjøre det nå, så. Du vet at du kan legge ting inn og ut fra bagen din, men... Ja, dropp og sånt. Ja. Du har vel ikke noen knuste bein, har du? Hvordan man ser det? Nei, det er bare sånn... Hvis du begynner ikke klarer å gå. Bare. Oi, helvete! Jeg klarer å slå meg gjennom vinduet. Men, er du klar? Skal vi rushe mot politibilen? Det var i hvert fall det jeg tenkte. Vent da, her er noe her. Ja, her er mye sånn kallet sykehus og supplies da, så. Hva er det da? Hvis du har, bare, hvis du bare... Og det er... painkillers. Hvis du bare, du trenger bare en painkiller. Og hvis du begynner å skjelve, så burde du ta det hvis du liksom begynner å skjelve inne på F. Og en annen... Jeg har tre. Ja, og en annen ting, du burde ha noe som heter Morphine Auto Injector, hvis du ikke har det. Det er sånn du kan ta og fikse beina dine. Jeg har drept 14 zombier, hvor mange du har drept? Ingen. Ok, bra. Greit. Men er nede i 20 FPS, for faen. Men er du klar til å løpe mot bilen? Jeg er også nede i 20 FPS, så det er sikkert ikke... Ja, men er du klar til å løpe inn i bilen? Hvis du springer først. Får du inn i bilen. Sånn. Da kan... Hvis du bare kan ikke du bare kjøre den bort hit da? Jeg skal prøve da. Hvordan kjører den i vinduet? Nei, jeg kan ikke det. Men vi kan komme den bort der, sånn du kan på en måte stå. Sånn at jeg kan liksom interakte med den mens du står utenfor? Jeg blir skadet inn i bilen her. Så du... Jeg bare kjør vekk. Så får du med zombien vekk, og så henter du meg en annen plass. Shit. Jeg krasjer bilen. Motoren er ødelagt. Helt ødelagt? Ja. Ok, da får vi... Jeg lister meg inn bak denne her, for jeg så at det var et eller annet der. Shit. Bilen begynte å ta fyr og flamme. Hvis du bare løper ut... Hvor du er henne? Du er bak, ja. Jeg går opp på taket av denne greia. Ja. Jeg husker en plass der det så ut som det var en bil som vi kunne bruke like borti her, så jeg skal bare se om jeg kan hente den. Ja. Scheisse, det er sånn 40 som det er lettet med. Hva jeg gjør, tror jeg bare... Men hva du synes om klærene mine da? Jo, det er flotte. Pene klær. Jeg hadde håpet det var en gillis ut da, men det var bare... camo clothing, liksom. Hva en gillis ut gjør da?
Det er liksom det er sånn sniperne bruker liksom i militæret. Åja, oh, ja. Sier dere virker. Motoren hører i hvert fall fin ut. Getting pickup. Yes! Det er bedre enn politibilen også når det kommer til status. Og du var bak bygningen på... Ikke kjør ut enda, jeg skal gå scavenger på oss. Ok. Du trenger egentlig ikke gjøre det, så jeg kommer bak. Eller nei, jeg kan ikke gjøre det, det er en vei i veien. Svarten. Men jeg står på veien. Ja, jeg kommer litt ut når jeg er ferdig. Jeg er en blå søndet pick-up. Dasspapir. Dritt i dasspapiret. Engine parts. Vi trenger en toolbox for å få fitt satt den inn. Hvor du gjerne? Zombies. Jeg bare springer. Hvor du gjerne? Jeg ser ikke det. Var du i en pick-up? Blå pick-up. Ikke der. Jeg må bare komme ut igjen på veien, jeg prøver å... Jeg går inn i sykehuset igjen, så jeg kan se. Jeg vet hvem jeg ser. Kan du ikke komme ut på kallet der vi har denne Teen Jackson? Et står her. Kom. Jeg må bare kjøre litt sånn. Kjapt. Er du inne? Ja, jeg er inne. Her ja. Nå skal jeg bare snu, sånn at vi kan komme oss opp til... Jeg blør. Blør du? Ja. Jeg tror du skal klare å bandasjere deg egentlig når du er inne i bilen bak seg. Hvordan gjør det da? Bare mouse wheel, og så... Nei, get out. Faen! Helvete. I hvert fall det virker fortsatt. Greit, det var bra. Nei! En hjul er ødelagt. Vi må ut. Ut. Get out. Klart å ødelegge en hjul, for faen. Au. En hjul punkterte. Løp feil. Spring mot fjellet. Ja, gjør det. Jeg joiner. Det er sånn 40 zombier her! Det er sånn jeg løper saktere enn det, fordi jeg har mer ting på meg, liksom. Helvete, skort innen zombien jeg skulle løpe, da. Hvor ble jeg av? Jeg må bandasjere meg selv. Der, ja. Du rekker det nå. Jeg kan prøve å lede deg litt sånn annen vei. Har du bandasjert det? Der er du. Is that you? Ja, det er meg. Ok, ferdig. Kom. Så må selvfølgelig bruke lang tid på å reise opp. Jeg blir fortsatt. Blir du ikke ferdig da? Det er en som føler etter det, resten føler etter meg. Og i helvete, jeg filmer forresten vår chat. Men i helvete hvor mange zombies. Det er en zombie som følger etter deg, og så er det resten som følger etter deg. Jeg ser det. Du ser bak, ja. Det er en gris. Ta den grisen i stedet. Bare hvis du bare begynner å løpe... Du har kompass, ikke sant? Begynn å løpe nord. Ja. Begynn å løpe litt nord. Zombie vil ikke gi opp. Kan jeg bare skyte han? Nei, ikke snu deg for å skyte han. Bare prøv å løpe gjennom trærne, da skal jeg klare liksom... Slutt å se ned, da kan du... Klare å liksom ristre av det. Bare løpe zigzag gjennom trærne og sånt. Da du ikke ser det heller. Hvor du ble av? Ja, han følger ikke etter meg lenger. Det er en som... Nei, det er to stykker som følger etter meg. Løp mer nord. Kom an. Mer nord? Ja. Jeg blir fortsatt da. Ja, jeg vet det, men jeg har fortsatt en blood bag. Tror jeg. Du høres ut som du er fortsatt da. Hvis du ser disse trærne rett frem, på andre siden av UV på en måte. Ja. Bare sett det i et eller annet sted inni der og begynner å bandasjere det. Skal jeg prøve å... Hvis jeg finner det, så skal jeg prøve å... På andre siden av denne åpne plassen. Hvis du ser rett foran meg. Bak der. Rett foran meg her, så er det fire sånne høye trær. Ja, juletrær. Bak her. Ja. Så bare løp inni deg, og så sitter du på en måte bak her, sånn som jeg gjør da. Sånn. Shit. Han ser meg. Jeg bare lukket han her inne i verket. Han ser ikke det, så... Det er med han i en agro-applå.
Når det du ser de tar plussene vekk på blodet ditt, da... Plussene vekk. Ok. Kom, løp, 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 løp. Mot nord? Løp nord. Direkte nord. Hvis du dobbeltklikker... Nei, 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 nei! Begynte du å blø igjen? Nei, men jeg klarer ikke å springe. Du må dobbeltappe fremover. Ja, men han... Vil ikke si han gikk bare, liksom. Ja, en, det er en ting som skjer hvis du... Jeg blø fortsatt, kødder du? Kødder du? Ok, Ja, ah, jeg knakket bein. Faen ta. Hva skjedde? Nei, jeg klarte å legge beinet mitt. I hvert fall, jeg fikk tatt deg ut, så... Ja. Nå kan du få tatt... Jeg har flere bandasjer. Her, kom bort hit, så kan jeg få ta det. Hvor er? Der er du. Jeg bare måtte drepe deg, for faen, eller? Kom bort hit, da. Hvor du er, da? Rett foran deg. Jeg er så kamuflert. Ja, men skjermen begynner å bli hvit, vet du. Åja, ah, ja. Du blør ikke, da? Mister du blod oppe i høyre så hjørnet ditt? Stap blod oppe i høyre hjørnet. Gjør du? Ja. Ah. Hvis du går inn på sekken din, så skal jeg ligge en, blå, en bandasje der. Hvis du åpner sekken din. Ja, jeg gjorde det. Blør du fortsatt når du er ferdig med ditt, da, så ser du bare bugga spill. Men jeg burde egentlig lage meg litt mat nå. Jeg blør fortsatt. Seriøst? Ja. Jeg mistet tre blod av og til. Åja! Mat og drikke, hvordan er det? Mat er jo langt nede. Burde du spise da? Canned baked beans. Ja. Mister du blod nå? Er det noe med at jeg er syk eller noe sånt? Det kan hende, faktisk. Hvordan man ikke blir syk, da? Hva heter det? Antioxidant, da. På en måte. Og det er veldig sjeldent å finne. Så jeg er doomed, then? Kinda. Vel... Jeg tror det er på tide å si farvel. Nei, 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 nei! Nei, nei, nei! Hva er dette? Du ser så dum ut. Jeg sitter og ser deg i øynene. Vent da. Hva? Hva? Pistolen min igjen? What? Jeg må miste den. What? Har du mye? Men har du den? Nei, jeg har den pistolen jeg har hatt hele tiden. Kan jeg få den? Jeg har ikke hatt magasin da, men... Jeg vil bare... Ja vel, vi snakkes. Hvordan du satt den i sånn? Hva var dine jeg klikket på? Nei, det var ikke det. Hva jeg klikket på da? Der ja, klikk på den knappen ved siden av Enter, så får du opp dette. Knappen ved siden av Enter? Ja, dine stjerner liksom. Ja. Hva, ok, hvor du skal da? Nei, for det første så må jeg spise mat, for det andre så... Der var den! Hva knapp det var? Æ. Æ? Æ. U. For å gå fra til liksom salutere, ikke sant? Til at en skal liksom sette seg ned, så man tar ned, så man tar ned hånda, tar opp pistolen, og så må man ta ned igjen pistolen, og så sette seg ned. Ok. Nå kan jeg få våpnet ditt, siden jeg skal fortsette. Du er noe syk. Hva faen han gjør på? Hva faen han gjør på? Liksom ta hånda opp og ned fra, opp og ned, opp og ned igjen. Mens jeg ser bakover. Ser du det? Nei. Hva i helvete? Men det er skyt meg. Skyt meg. Kom an, gjør det. Gjør det. Skyt meg. Skyt meg. Kom an. Kom an. I know you want to. Skyt meg.
Skyt meg. Ja, ah, kan jeg åpne opp innenfor, der. Bruk den. Skyt meg. Skyt meg. It been a good run, son. Skyt meg, skyt meg. Au. Oh, you're dead. Second round pellet, painkillers, flashlight. Det var gøy. Går du an å drepe seg selv, men skyter rett opp? Ja, det var det jeg tenkte, så nå er jeg død, ikke sant? Nå kan jeg liksom... nå kan jeg si at jeg ble myrdet, da. Nå må du bare drive og gå rundt, ikke sant? Haha, jeg vil bare quitte. Jeg har fått ett mord. Hvor ble jeg av egentlig? Har du... så... gear. Du har mistet pistolen din, ja. Jep, det har jeg. Jeg vet ikke hvordan forsvant. Må jeg disconnecte og connecte igjen for å begynne på igjen? Nei, du må bare... du blir kicket ut av menyen, tror jeg. Åja, oh, ja, jeg ser det. Ok. I am a dead body! Look, I am a dead body. Hvordan er det det? Nei, jeg ligger inne i det. Åja. Oh, I am a dead body! Ja, ja. Ja, ja. Men, jeg må ha med noe mat før kampen. Ja, det må jeg jo. Jeg må spise noe. Men, vi snakkes da. Ja, vi snakkes. Etterskap på YouTube. Okay, great.